Alle har jo en sport de er gode i. Og i dag skal jeg prøve å finne min, og jeg skal prøve fotball. Lykke til. Takk. Nei, jeg skal bare justere litt, så sitter han. Ja. Paul, hva tenker du? Fotball? Nei, det er bedre enn å skulle landslange, i hvert fall.